Tasche jetzt öfter, ja. Achtung. Der ist voll auf jetzt. För att när vi ska äta fisken så har vi lust på massa blod i fisken. Och då är blöggingen väldigt viktig. Vad ska vi göra med han? En, två, tre stora. Hvor langt inn skal jeg ta? Ikke så alt for langt, for da kommer du inn i organene. Jo mer du skjer løs av organene, jo mer griset det blir det. Nå har jeg fått av prøvet og fått ut innvollene. Nå skjer jeg ikke det? Ja. Jeg håper i hvert fall at dette er fisken sitt blod. Det ser litt tungvint ut, men det er en sikkerhet med det. Vil vi jo ha hele filéen. Farse! Hvis dere skal lage hamburger, lakseburger. Jeg synes du skal prøve, jeg. Ja, siden du retter på meg. Passa fingrene. Skal du nå? Jo. Neste gang. Ingrid sa at du skal ta neste gang. Ok. Skal jeg bare sette deg bort der? Ja. Gjør det, du. Hva fikk du i maten? Jeg tror ikke det var det. Nei, du kan bare legge den her. Du har ikke? Jeg har den. Right. Yeah, sure. Yeah, sure. Yeah, yeah. Fisk er det beste jeg vet. Kanskje få noe bedre. Kokt fisk. Hei. Okay.